Nei. Skal vi danse, eller? Skal vi danse? Nei! Har du sett Henning? Nei. Skulle han ha vært her? Ja. Jeg ikke vet han. Nei, men jeg har det. Du har det? Ja. Er dette delt på sammen, da, kanskje? Eller? Vet ikke. Kanskje. Du har ikke sett Tove? Nei. Du har ikke sett Tove? Nei. Ikke Tove. Hei, du er noe for deg selv, da. Da damen din kommer alene på fest. Hva er det for noe? Har du ikke sagt det til Tove? Ja, altså. Ja, kanskje. Sorry, Tove, men... Nå er vi kjærester nå, vi. Skal vi danse? Kom an. Hallo? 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 Å, hei, pappa! Kan du snakke litt høyere? Det er litt bråkete her. Ja, alt går bra. Kommer du ikke hjem i dag? Hvor skal du da? Overnatte, ja. Ja, ok. Ha det! Hei da. Salt og sitron. Det driter jeg. Det er så klar, ja. Victoria, nå... Ja! Åh! Hvorfor jeg aldri hadde gøy? Jeg får aldri hadde gøy, jeg! Victoria... Slutt å mas. Slutt å mas, jeg. Stikk. Stikk! Er du død, eller? Ja, kom igjen, slå meg. Nå går du opp og legger deg. Det bestemmer ikke du! Det bestemmer ikke du! Du ligner mer og mer på moren din. Ligner på mamma! Skal jeg vise deg hvordan mamma er? Hva
Vær så snill, vær så snill. Kan dere være så snill og drikke det? Please. Victoria. Hallo? Victoria. Jeg tror vi skal slutte nå, Victoria. Victoria? Jeg tror jeg slutter. Kan det være sånn å gå? Jo, please, kan det være sånn å stikke? Det er slutt, festen er slutt. Gå ut nå! Kan jeg, please? Victoria? Glem den der mobiltelefonen. Det kan være viktig. Det kan være Albert eller Victoria, jo. Ingenting er viktigere enn det. Hallo? Hva er det du sier? Bare ligger hun der? Nei, nei, jeg er ikke langt unna. Jeg kom med en gang. Hadde Albert. Det var Albert. Ja, hva som skjedde da? Victoria. Hun har drukket seg fra sans og samling. Hvor er du? Victoria? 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 Har du ringt ambulanse? Nei, er det så vel? Det kan være det. Hallo? Jeg må få en ambulanse i et øyeblikket. Alkoholforgiftning.